kartet? Hallo? Er det noen der oppe? I Jack Thunders høyre hånd finnes skattekartet som viser veien til den hemmelige boken. Hva da, høyre handen? Jo, altså, i Jack Thunders høyre hånd... Nei, nei, tyst! Idiot! Dolvarna! Kolla i høyre handen på det der... ...trädet! Tommy Jack Thunder. Han kan